Hei, jeg er Dreamy Morten, og velkommen til noen episoder av Sly 2, Tyveribanden. I denne episoden så skal vi ta for oss kuppet, og vi starter vel den som Bentley, mener jeg å huske, og det er riktig, bombebroa. Så det... Åhå, så den broen der kommer da til å knuse i mange biter, og det skal bli kjekt å gjøre. Skal vi se, sånn. Det blir kjekt å bombe broer, skal vi se, sånn. Da har vi tatt den vakten ut av spill. Så nå som vi skal bombe broer, da kommer ikke vaktene på hovedstedet kommer ikke til å ha tilgang til gjestehuset. Så de kan ikke få forsterkninger fra gjestehuset da. Så palassets område kommer ikke til å få noe hjelp. At du kan rive ned noe så stort? Man trenger ikke å være ingeniør for å finne ut hvordan man skal sprenge en bro. Jeg starter med å plassere ladninger på alle de nedre klampene. Når konstruksjonen blir ustabil, skulle låseringene på de øvre klampene falle av. Og da kan jeg bombe alle de øvre klampene. Og da faller hele greia sammen. Bare vær forsiktig når den blir ustabil. Vi må ha hjernen din i god behold. Det er viktig, det som slicer. Vi må ha hjernen til Bentley i god behold. Så da skal vi sprenge de nedre klampene først. Det var det. Nå, broa begynner å smuldre. Jeg får se opp vår fallestein. Ja. Bare to klamper til her nede. Så. Det var den nederste delen. Nå kommer hovedbærbjelkene. Yes. Så her på den øverste delen, så trenger vi da to bomber for å ødelegge klampene. Sånn. For de er jo litt større, de tåler litt mer, som vi ser. Oi, kom an. Der, ja. Oi, den ene her har ikke vi sprengt. Sånn. Men den var skadet da. Så den ble truffet av en av bomben i hvert fall. Sånn. Ok, så nå er vi snart ferdige. To klamper igjen. En klamp til, og så faller broa. Yes, da har vi den siste klampen nede. Og da er det ikke noe mer bro. Broa er nede. Jeg varmer opp bilen og gjør meg klar med det radiostyrte helikopteret. Lykke til! Jeg liker hvordan alle fuglene som bare fløy fra gjestehuset, fordi de så all action på broa. Broa ødelagt. Ta med deg alle de du trenger å undersøke saken. Ja, du kan få gå og undersøke den grunnen, Dias. Se hva som har skjedd. Murray, er du i stilling? Yep! Den lille avledningsmanøveren til Bentley gjorde visst susen. Sett i gang fase 2. Jeg tar meg Carmelita og mengden, så tar du de tunge løftene. Frøken Fox, skylder ikke du meg en dans? Det var på tide. Jeg trodde du hadde gått. Jeg ventet på det perfekte øyeblikk. Wow, jeg synes det er helt sjukt at Carmelita ikke legger merke til at hun danser med Sly. Men da vil ikke du se det på fjesen, liksom. Og så har vi Murray i bakgrunnen. Så Murray på vei inn i posisjon. Så blir det morsomt da, mens vi står og danser her. Så kommer vel de der vingene til Clockwork mystisk til å forsvinne. Vi har ingenting med det å gjøre. Du ser litt kjent ut. Jobber du i politiet? Jeg har ofte med politiet å gjøre når jeg jobber. Det var en veldig, veldig bra svar, Sly. Den synes jeg var nice. Ah. Se som Rajan stirrer på oss da. Han synes nok vi danser veldig pent. Pent.
ser han fokusert da. Og der forsvinner vingen etter Clockwork. Ufattelig bra gjort av Murray da, å klare å få med seg vingene. For de må jo vel være veldig tunge. Åh, se så sterk Murray. Wow, jeg blir imponert over styrken hans, altså. Så nå er vingene borte. Vi får se hva Rajan syns om det. Si meg, fremmede. Hva heter du? Hvorfor ødelegge øyeblikket? Hæ? Jeg forstår ikke. Vingene! Hva har skjedd med Clockwork-vingene? Hva? Hvordan? Hvem kan ha... Hva? Cooper! Cooper står bak. Og se på den sterke karen da. Clockwork-vingene. Murray, jeg dekker flukten din med helikopteret. Jeg skal ta meg vaktene. Bare du fortsetter å gå. Yes, så nå skal vi da bombe alle vaktene som prøver å stoppe Murray. Disse er skikkelig dunge! Ja, det er... Det kan jeg tenke meg. Jeg er veldig imponert av at Murray klarer å bære de. Ja, kom igjen, vekk med deg. Dumme vakter. Ingen vakter skal få stanse Murray. Sånn. Og så vekk med de to også. Veldig nice. Og så kommer det vel noen her oppi fra. Så det er sånn at helikopter beveger seg hele tiden, liksom. Så det er vanskelig å fly helikopteret da. For det er alltid i bevegelse. Så derfor må jeg liksom stoppe opp og fly tilbake igjen og sånn. Så derfor flyr jeg veldig mye i sirkler da. Ikke langt igjen nå! For slipper du kontroll... slipper du den venstre analoge spaken, så bare går helikopteret rett fremover. Slik som dette her. Så at jeg beveger ikke på kontrollen nå. Sånn, og så tar vi ut disse vaktene. Sånn. Da har du klar bane til bilen, Murray. Klampe til bånd! Etter at jeg og kompisene mine kom oss vekk med Clockwork-vingene, ga Karolina seg til kjenne og begynte å arrestere folk i hytt og pine. Nå som Rashans rykte var spolert, måtte han flykte fra sin egen fest. Nå gjemmer han seg et eller annet sted dypt inn i jorden. Jeg og kompisene tok en slapp av tur til Bollywood. Det var ikke lett, men til slutt fikk vi sneket Murray med på settet til en stor indisk musikal. Jeg var glad for at gutta fikk slappet litt av, men Rashan var fortsatt på frifot. For jeg hadde fått følelsen av at tingene ville tilspisse seg. Yes, så da var vi ferdig med episode 2. Så i neste episode så skal vi ta for oss episode 3, som da er dypt inne i jungel. Og denne episoden heter Vil dyre våkner. Ho-ho. Det er en ganske stilig titel da. Og så ser vi Rajan med Clockwork-hjerte. Så det er den neste Clockwork-delen vi skal finne. Så vi starter verden 3 i neste episode. Vi ses da! Ha det bra!